Ja, da blir han riktig på TV. Det er jo TV-format. White screen. Ja, men det er ikke på PC, det er på Mac. PC. Har vi begynt? Jævlig bra, Lars. Jeg hørte ikke noe fløyte, liksom. Han plystret. Nå blir Mega å komme også. Har du Mega? Jeg har ikke Mega. Er Lars Vegbø vanskelig beint han da? Nei. Han er ikke noen ting beint den mannen da. Han har to bein, men han bruker ikke å stå på begge to. Åh, bra Lars! Nå fikk Lars litt. Lars, dere vet du ikke stemmer, du er en god mann. Kom igjen! Kom igjen! Hengt det! Ers bak, ers bak! Det er bra. Løfter og løfter. Bra. Åh, jeg fikk pinnen av Mega bit. Oi. Åh, Kim. Jævla smart i løpet, Anders. Det er fint. Han tar Skudda! Legg igjen til Kimmo! Hva ser du på? Okay. Jobba ned igjen! Fall, Anders! Anders! Skudda, Lins! Skudda, skudda, skyt du! Okay. Få til fire av, Lins! Bra! Pass høyre her! Passe på oppi! Lars! Oppi og presse, du! Stopp han! Nesten skal drive zone for oss da, vi skyver han bort da. Lars! Bra, Kimmo! Skudda! Støtte, støtte, støtte! Rop at du er med deg, Anders. Du må rope deg. Bak, Anders! Bak, Anders! Ah, sorry. Jeg og Anders skal bytte, men det er bare greit at vi spiller en omgang der, i stedet for å drive og bytte beina ut. Jeg tror jeg ikke. Ja, for det er det der... Jeg blir klar hele morgen, så. Nei, for det der å stivne og... Kom ut! Lars, vi er med igjen, hvis du trenger! Pass rygg, Lins! Det er bra! Det er bra! Lilleball! Og så bruk høyre side her, her er det ledig mye rom. Lars, høyre! Høyre! Er det bra, Anders? Motsatt! Du har han, du har han, du har han. Hjemme, Anders, hjemme, Anders, hjemme. Hva? Hva? Hvem er mitt? Hvis jeg bare ser fort på måten. Nei, det er sånn. Ui. Best.
Bra, Vince. Bra, Paul. Bra, bra. Bra, bra. Bra, Lens! Bra, Kimmo! Har du det så lett å lese? Hallo! Good for sake. Good loss. Men den ja. Skudd, skudd, skudd. Ja, det helt klart. Ødelegger bilen. Det er bra det her, Takker. Ja, dette fungerer. Undik. Anders. Anders. Du bare spiller hele omgangen, sant? Man finner plass nå! Men Lars, denne må du se. Kommer på. Han er så sliten. Han slinger litt på Morten Bergeblad. Hvem? Han så. Det var det du vet om hvis du bytter denne. Så sier jo bare hvem du skal bytte med. Nei, bare, Lars, kjenner han så sliten. Bare spørt. Hvis vi har spilt, så er alle sliten. Ja, vi er alle. Har spilt seks. Seks minutter. Bytter på neste, da. Ja. Neste gang vi har ball oppe på deres banehalvdel. Ja. Har du en solstol til meg? Okay. Har du en solstol til meg? Ja, du kan ikke si. Pass deg! Å, den er god, Lins! Det var gamle takt da. Nei, utenomover med Odisse. Skudd nå! Kimmo er med! Å, den skulle Kimmo for ball. Bra angrepp, gutter! Kimmo er på all. Tomori, Tomori! Bra! Bra! Pass, Lars! Gjennom til Lars Stegbø. Limmerne. Å, det er synd. Han er vekk! Bra, Lars! Oi, oi, oi! Det er bra, Lars! Kjempe! Bra, Lars. Lang kast! Oi. Bra, Lars! Faen! Oh, yeah! Jeg har to monster-sjanser. Bra spilt, gutter. Han! Han går! Nei. Bra, Anders! Skårer du i dag, Morten? Skal jeg bære deg på ryggen rundt Madelhuset? Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Anders! Kjør opp, Anders! Kjør opp, du har hele siden! Hva kjører du? Kjører du? Gå, gå, gå! Ja, bra! Bra angrep! Jeg har offret alt. Jeg har satt alt i stedet på at jeg fikk korner. Det var jo litt å huske. Det er bra. Bra, Anders! Er noen som er med på et kort, det? Bra på alt. Selin! Selin! Ikke alle på bordet. Bra, Paul! Dennis, Paul! Jokke!
på kampen. Mm. Ja, halvtime tid igjen. Ja, det er noe sånt. Hold, hold, kom, hold! Bra på all. Morten, gå kjør! Skudde! Bra på all! Ta den her da. Han er løpet der, altså. Det var litt for langt. Ok, ball! Her, her! Tilbakekast, ja. Helvete, det ser jævlig mye koseligere ut å være på cupen og solen sin. Slå på Dennis! Se, Joakim! Bra, gutta! Hold! Ja, grei. Ikke forlatt plassen din. Ha, Joakim! Ha, Joakim! En opp, en opp, en midtbane opp. Lars! Nå er det ingen på midten, midten! Hei, hei, hei! Ta ballen! Noen må ta ansvar på midten! En! Bare en! Bare en! Snu og finne mann! Herlig gutter! Bra ball. Skudde! Bra ball. Bra, Dennis! Ja! Ja! Det var mål! Den! Bra, bra ball. Ball, jævlig bra, Dennis! Bare bra spill! Målet kommer! Kom an. Hva står jeg gjør nå? Bra, Mats! Bra, Mats! Bra, Paul! Vi har tatt deg opp i forsvar. Bra, Mats! Det er klasse, ja. Ja, det var jævlig godt av Matsen. Helvete. Bra, Dennis. Så neste. Følg ut, Dennis. Bra, Mats. Bra, Mats. Følg da. Tett i mannen. Kom igjen. Jobbe, jobbe, jobbe. Bra, Mats. Flott, Mats. Tid! Mås! Kom! Hans! Fortsatt sånn.